Velkommen til podcasten Fensfelt under overflaten. Normalt sett så kaller du deg selv bare Geoguru, men Guro Lilledal Andersen, du har stor interesse for stein, og mange beskriver deg som steingal. Hvem er Geoguru? Jo, jeg heter da Guro, men jeg kaller meg Geoguro på Instagram og TikTok. Og jeg går siste året på en master i geofag ved Universitetet i Oslo. Men jeg har vært interessert i geologi egentlig hele livet. Så jeg vokste opp på et 430 millioner år gammelt korallrev øst i Skien kommune, på det som heter Bølehøyda. Og etter skolen så var vi ofte ute og leita etter fossiler og prøvde å forstå mer av hvordan ting hadde vært før i tida i det området vi vokste opp i. Så jeg har jo alltid egentlig visst at jeg skulle bli geolog, så det var ikke så vanskelig da jeg skulle velge studieretning. Så mens jeg er ute og går tur i et område, så snakker du om ja, det området du går her nå, Kurten, det er bare 460 år gammelt. Ja, nei, og det er det som også er så gøy, for jo lenger jeg har vært på universitetet, jo mer ser jeg. Så jeg kan dra tilbake til de samme områdene som jeg har gått i hele livet, og hver gang jeg kommer tilbake, så ser jeg jo helt nye ting. Hva er det du ser da? Nei, jeg ser gamle fjellkjeder, jeg ser enorme vulkaner, jeg ser isbreer og dype hav med rare små skapninger som svømmer rundt. Når det var vulkanutbrudd på Island nå nylig, du hevde deg bare på flyet, jeg må over. Ja, nei, det gjorde jeg ikke, men jeg var mye skjermtid i løpet av de utbruddene som har vært der nå, og særlig det som startet rett før jul, da gikk veldig mye av juleferien til at det ble ikke noe ferie for vulkaner, for det var jo plutselig veldig mye vulkaner som foregikk på en gang. Og så sitter du på en vulkan som ja, det, er veldig gammel. Det er helt sant, og det er det som også er veldig kult her på Ulefoss, for nå til morgenen da så kommer jeg med bussen fra Skien. Og når du kjører gjennom landskapet, så ser du jo masse jorder, og du ser skau, og du ser gårder, og du tenker jo ikke når du ser det at, oi, her var det en gang en vulkan. For selv om ikke det er så veldig lett i landskapet å se denne vulkanen lenger, så er det faktisk rester etter en vulkan her på Ulefoss. Men her så finner vi det røret som var under vulkanen, som den smelta steinen bevegde seg opp til overflata gjennom. Så selve vulkanen, den er slitt vekk av vær og vind og isbreer, men vi kan likevel se da for oss at over der vi sitter akkurat nå, så var det en svær vulkan som hadde vulkanutbrudd. I hvor mange år, vet dere i hvor mange år denne vulkanen var aktiv da? Nei, det er jeg ikke helt sikker på, men det er 580 millioner år siden det var en vulkan her. Så hvor lenge den var aktiv var egentlig ganske lite når vi tenker geologisk tid, men den holdt kanskje på, jeg vet ikke, noen tusen år. Det er jeg ikke sikker på. Men i dag så har jo denne vulkanen blitt veldig populær, for å si det forsiktig, for hele Europa ser jo mot Fen og Fensfeltet. Hva er det som gjør at denne vulkanen får så da stor interesse? Vi hører jo hele tiden snakke om thorium og sjeldne jordartsmetaller. Ja, nei, for i seg selv så er Fensvulkanen en veldig spesiell vulkan. For den har en type lava som inneholder mye kalk, og vanligvis så er det ikke kalk i lava. Og det var første gangen noen mente at vulkaner kunne ha kalklava, var nettopp her på Ulefoss, hvor den norske geologen Brøgger, han så på bergartene her på Ulefoss, og det var i 1921, så det er ganske lenge siden, men han så på bergartene og skjønte at dette her må jo ha vært koblet til en vulkan.
Men da han sa det, så var det jo ingen som trodde på han. Så alle geologer rundt om i verden omtrent, de bare lo av Brøgger som sa dette her. Men så, litt over 40 år etter at han sa det, så var det noen geologer som oppdaget en vulkan i Tanzania, som hadde nettopp utbrudd med kalkholdig lava. Og da skjønte de at ja, men han der tullingen fra Norge, han hadde jo rett med den der vulkanen sin. Så derfor så er jo Fensfeltet veldig spesielt, både fra det vulkanologiske perspektivet, men også med alle de spesielle mineralene og bergartene vi finner her. Og det er de som inneholder mye, blant annet sjeldne jordartsmetaller. Som kan brukes til mobiler, laptopper, altså ja. Moderne teknologi. Mm. Nei, for det, sånn som når vi sitter og gjør det opptaket her nå, så bruker vi utstyr som ikke hadde vært mulig å bruke hvis ikke det hadde vært for sjeldne jordartsmetaller. Og så reiser du faktisk rundt omkring og kryper nesten inn i vulkaner og studerer de. Ja, Det gjør jeg. Så i masteren min så forsker jeg på en gammel vulkan i Lier, rett utenfor Drammen. Og den er over 270 millioner år gammel, så den er jo egentlig ganske ung i forhold til den her på Fen, men også en ganske gammel vulkan. Så, hva er det så fascinerende med den da? Jo, det som er veldig kult med den, er at den hadde svære eksplosive vulkanutbrudd. Og de utbrudda, de var så store at den vulkanen som var der, kollapsa. Og det er det vi ser rester av i landskapet i dag. Der er det det som kalles en kaldera, altså en kollapsa vulkan. Som bare, som et kakestykke som bare detter sammen. Ja, nesten. Og i de utbrudda så ble det slinga ut masse aske og biter av bergarter, og dette her sammen med gass strømma ned av vulkanen i det som kalles en pyroklastisk strøm, som er en type vulkanutbrudd som er veldig farlig, fordi de askestrømmene beveger seg så fort at selv ikke Jakob Ingebrigtsen hadde klart å løpe fra et sånt vulkanutbrudd. Og det er da de bergartene som ble dannet i den type vulkanutbrudd som jeg forsker på i masteren min. Hva har du funnet ut av? Nei, jeg finner ut veldig mye spennende. Det, blant annet så ser det ut som den vulkanen hadde to perioder med vulkanutbrudd. Hvor den først hadde ett utbrudd som nok har vært ganske lenge, men holdt på ganske kontinuerlig. Men etterpå så har den hatt flere småutbrudd, hvor vulkanen da virkelig kollapsa i løpet av de vulkanutbruddene. En superentusiastisk geoguru, som du kaller deg på sosiale medier. Hjertelig takk for at du tok turen innom podcasten Fensfeltet under overflaten. Jo, takk for at jeg fikk komme. Takk.